Vi er jo et stort kor i Snartgryn i dag, så fokuset for oss i denne produksjonen er jo avstandsregelen. Det betyr at koret når det står og synger skal ha en meter mellom hver sanger. Og de kommer til å ha hver sin rom underveis i produksjonen. Vi skal gjøre alt for å unngå kødannelse. Rett og slett sørge for at det blir en bra produksjon for både de som står på scenen og også publikum i salen. For i salen så blir det også enmetersregelen som gjelder mellom publikum, sånn at de også skal føle seg trygge når de kommer på konsert.